Velkommen til en ny YouTube-video på min kanal. Spilte inn en mukbang del 1, og nå tenkte jeg rett og slett at jeg skulle lage en mukbang del 2. Uten å spise da, så det egentlig ikke mukbang. Jeg har rett og slett ikke lyst på mat, og jeg orker ikke å spise bare for å spise, for jeg er ikke sulten i det hele tatt. Så jeg tenkte heller at jeg har meg en selvsus her, så drekka litt. Og så tenkte jeg at jeg bare skulle gjøre ferdig resten av sminken min mens jeg svarer på spørsmålene dere. Så da gjør man liksom... Så jeg vil kanskje heller en get ready with me enn en mukbang. Men jeg tenkte rett og slett jeg skulle begynne, altså da ramlet inn spørsmål den siste tiden, det helt sinnssykt. Så det måtte slett bli del 2. Nå har jeg screenet de jeg ikke fikk svar på i går. Trenger du flere venner når du flytter til Tromsø? Ja, kom da. I believe I can fly. Nei, jeg vil jo ikke påstå at jeg trenger flere venner sånn egentlig. Og det, jeg merker at det siste året har jeg kanskje blitt litt sånn, litt reservert med å bli kjent med nye. Og det ikke for at jeg ikke har lyst, men det seriøst for at jeg føler at jeg ikke har tid til flere venner. Jeg har jo ekstremt mange venner, og jeg har ikke venner samlet på ett sted. Jeg har venner samlet i forskjellige byer og forskjellige land. Så jeg føler liksom, jeg har allerede så mye dårlig samvittighet, så jeg føler at jeg liksom ikke, tiden strekker ikke til de vennene jeg allerede har. Så derfor føles det vanskelig å skulle få seg nye, og ha enda flere å få tid til. Det liksom, derfor tror jeg bare har blitt litt sånn, jeg har så mange gode venner i livet mitt, at jeg føler på en måte ikke at jeg savner noe. Og jeg er så heldig at jeg kan si det, at jeg, altså, jeg har de beste vennene i hele verden, og de gir meg... det jeg trenger da, hvis man kan si det sånn. Så jeg er på en måte ikke utkikk etter nye venner. Men også samme som, jeg møtte jo Elise for ett år siden. Eller jeg møtte hun før det, men det var for ett år siden vi ble sånn skikkelig gode venner. Og det bare skjedde på en måte. Så herregud, jeg kunne aldri sagt til Elise sånn, nei, jeg vil ikke at vi skal bli venner, for jeg har ikke tid til deg. Men skjer det naturlig, så er det jo en ting. Og Elise kunne jeg aldri vært foruten i livet mitt, og jeg er veldig glad for at hun har kommet inn. Men... jeg kan ikke utkikke etter nye venner, det er jeg ikke. Men møter jeg noen kjempehyggelige som man klikker godt og rundt med, selvfølgelig. Bruddet til deg, Morten, virker så voksen, men er det vondt også? Når ble det slutt? Altså, selvfølgelig har det vært vondt. Vi har jo vært kjærester i 3 år, og det da også skal bryte opp, det er ikke sånn at vi stod og lo og spretta sjampanjen når vi på en måte... når det på en måte ble slutt, men... og det har jo vært vondt, men som jeg også skrev i blogginnlegget, så... har det skjedd for en stund siden. Vi ville bare gjøre, altså vi ville gå gjennom prosessen her alene, uten at media eller andre eller folk skulle blande seg, vi ville bli helt ferdig med det, uten at noen andre brydde seg da, hvis jeg kan si det sånn, så derfor ventet vi en stund med å si det, og det er seriøst det beste valget jeg noensinne har tatt, som jeg også skrev i blogginnlegget, så hadde jeg ikke kunnet sagt noe, så hadde jeg latt være å si noe, men så skulle jeg liksom begynt å date noen andre, eller sånn, så det hadde blitt weird, man må jo si noe. Men jeg føler også at liksom sånn, jeg føler at jeg og Morten har vært voksne mennesker, liksom, at vi begge to er det da, at ingen av oss kunne liksom, altså si i verste fall om vi skulle begynt å krangle og bli uenige, så hadde aldri noen av oss skrevet noe om det på sosiale medier. Jeg kan ikke skrive blogger lenger. Åh, Morten, såret meg fordi han dro på date med en jente. Altså, nei. Det kleineste jeg ser er ekskjærester som krangler offentlig. Kan man please slutte? Og mange gjør det jo bare for klikk. PR. Og stille opp intervju og snakke. Nei. Kommer aldri til å skje. Never ever. Altså om Morten hadde til og med skrevet noe dritt om meg, hadde fortsatt ikke svart. Jeg tror aldri Morten kunne gjort noe sånt. For jeg føler vi ser veldig likt på det her. Men si i hvert fall han skulle gjort det, hadde fortsatt ikke svart. Et brudd er privat, og det har ikke noe med noen andre å gjøre. Hvordan er det å se 22. juli-filmer og serier? Jeg har ikke sett noe særlig på det. Jeg har sett bittelitt, men jeg får bare vondt av å oppsøke det. Og jeg på en måte vet jo, jeg er jo glad de har laget serier om det, fordi det opplyser jo andre som på en måte ikke har vært der. Og man får kanskje en litt mer annen syn på det som skjedde der, og hvor jævlig det faktisk var. Så jeg på en måte, jeg synes det er bra at det blir snakket om, og at folk lærer om det. For det er jo en del av historien vår.
Men jeg selv har ikke noe behov for å se på det. Ja, altså jeg har jo vært der, jeg vet, kjenner jo historien. Så jeg trenger på en måte ikke å se det på nytt. Jeg prøver liksom å jobbe meg videre fra det. Og det har jo vært ganske vanskelig. Drømmemannen min. Nei, vet du hva, jeg har ingen drømmemann. Jeg føler at man ofte liksom, man sier at man liker en type, og så finner man det stikk motsatte. Så jeg liksom, når jeg liksom sier til vennene mine at hvis jeg synes noen er kjekk, da, så liksom alle sånn, ah, ja, du har en type, det er akkurat sånn der alle du har vært med ser ut. Men jeg føler ikke at jeg er en type, og når jeg ser på eksene mine, så synes jeg ingen av de er spesielt like. Men jeg vet ikke, drømmemann. Nei, vet du hva, drømmemann, jeg har ingen drømmemann, meg sjæl. Har du planer om å bo i USA om du liker deg der? Altså, det er ikke bare å flytte til USA, dessverre. Det er liksom, jeg kan jo bare flytte til Spania hvis jeg vil, liksom. Men USA går det ikke. Der er det veldig strengt og veldig vanskelig. Så hvis jeg skal bo der, så må man jo enten melde meg på United Days to Wed og gifte meg og få green card. Eller så må jeg studere. Og jeg kjenner at førstnevnte er veldig uaktuelt. Eller, altså, se for dere meg på United Days to Wed. Promise, but I really want the green card, so please, yes, I love my husband. He's 78 years old, but I love him so much. Nei. Jeg må studere hvis jeg skal bo der. Jeg tenker sånn, jeg er jo veldig inne i en tankegang nå på å kanskje begynne å studere noe. Jeg har lyst til å lære noe nytt, da. Fordi jeg lærer ikke så mye av å sitte her og snakke med meg selv. I dag inn, dag ut. Så jeg kunne aldri studert i Norge. Jeg tenker, skal du først studere, kom deg ut. Sorry, det er bare min personlige mening. Er at liksom, har du mulighet til å studere i utlandet, gjør det. Skaff deg nye venner, møte en ny kultur, bla bla bla. Så jeg bare kjenner at skal jeg begynne å studere, så blir det helt klart i USA, så er det jeg må finne ut. Så liker jeg meg der, og jeg har lyst til å begynne å studere, så kommer jeg til å begynne å studere der. Men jeg kan ikke flytte dit, da må jeg jo typ få meg en jobb, eller ja, et eller annet. Hvor ser du deg selv om 10 år? Da har jeg vært veldig mye ute og reist. Jeg har nok mest sannsynlig endelig slått meg til ro. Kanskje fått meg kjæreste. En mann. Kanskje til og med gifta meg. Nei. Kanskje hatt barn. Karrieremessig så har jeg i hvert fall 2 firmaer. Og jeg har bodd i utlandet lenge. Kanskje enda bor i utlandet. Vi får se. I have big plans. Hvordan vite om man er i et bra forhold eller ikke? Altså, alle forhold går jo opp og ned. Så det liksom, noen perioder har man det bra, noen perioder har man det dårlig, men jeg tenker sånn, har man det mer dårlig enn bra, så burde man jo kanskje gå noen runder med seg selv og spørre seg selv om man egentlig er lykkelig. Som jeg snakket litt om på bloggen også, jeg føler det er veldig mange som er i forhold som man egentlig ikke vil være i, fordi man er redd for å være alene. Og jeg hadde jo en spørreundersøkelse på Instagram, bare for at jeg var litt nysgjerrig, jeg spurte om mange spørsmål. Og der var blant annet det ene jeg spurte om, var, er du lykkelig i forholdet ditt? Og det var sånn 70% som svarte nei. Og jeg bare, hæ? Så jeg tror det handler veldig mye om at man er redd for å være alene, retten og sletten. Og da tenker jeg bare at, ja, nei, da tenker jeg at, altså, jeg husker at da jeg gikk på ungdomsskolen, så var jeg med en kjæreste som var veldig usikker på om jeg ville være med. Og så hadde vi en helsesøster, hun var helt fantastisk. Herregud, hun redda meg mange ganger. Altså, hun var beste dama jeg noen gang har møtt. Hun var så hjelpsom. Kunne komme til henne med alt fra kjærlighet til sex til venninneproblemer til alt. Og da husker jeg kom til henne og sa at jeg var veldig usikker på kjæresten min. Jeg trodde jeg ville gjøre det slutt. Og da ba hun meg skrive en liste der navnet skulle stå i midten. Og så skal du ha positiv på den ene siden og negativ på den andre siden. Så skal du altså dra en linje på midten. Så skal du skrive ting som er positivt med kjæresten eller forholdet ditt, og ting som er negativt. Og kommer det mer negativt enn positivt, så har du svaret ditt der. Så det synes jeg var et veldig godt tips. Er du redd for å dø? I så fall hvorfor? Både ja og nei. Altså, jeg er ikke så redd. Jeg er litt redd for å si det høyt, for jeg føler jeg er bak i bordet.
Men jeg liksom ikke så redd for egen helse, hvis jeg kan si det sånn. Jeg går ikke og bekymrer meg for at noe kan skje med meg, men jeg veldig bekymret for at noe kan skje med andre. Men jeg jo livredd for eksempel å sitte på fly, for jeg, altså, jeg vil jo ikke dø. Men bare litt ja, nei på en måte. Det sånn, jeg har jo, altså... Jeg føler meg ikke, altså jeg jo enda ung og føler mye jeg vil enda oppleve, så jeg jo redd for å dø. Jeg vil jo ikke dø, men jeg går liksom ikke å stresse med det da. Hva du takknemlig for? Oi, godt spørsmål. Jeg takknemlig for alle de fine venner jeg har i livet mitt. Jeg takknemlig for jobben min. Jeg takknemlig for familien min, spesielt mamma. Jeg takknemlig for at jeg frisk. Jeg takknemlig for at jeg har Celine. Jeg takknemlig for at jeg har en jobb. Ja, og jeg takknemlig for at jeg tør å gå etter drømmene mine. Hvis du ikke hadde vært YouTuber og blogger, hva hadde du studert? Jo, det som er morsomt jo at jeg begynte å studere, eller jeg begynte ikke å studere til politi. Jeg ville bli politi. Og jeg begynte faktisk å øve på svømming, for du må gjennom mye sånn tester og sånn. Men så fant jeg til slutt ut at på grunn av de tingene jeg har vært gjennom, så kommer jeg ikke til å klare det. Så det var jo sinnssykt kjipt, egentlig. Eller sånn, jeg vet ikke om jeg har sett for meg politi, men det var liksom min store drøm da. Og så fant jeg ut at min 40 gjorde det for komplisert, rett og slett. Tror du på Gud? Nye. Altså... Jeg tror på at det noe annet der enn... Altså, jeg tror på at det noe mer mellom himmel og jord enn vi... Enn hva vi kan se, og... Ja, jeg tror det noe mer mellom himmel og jord, det tror jeg absolutt. Jeg tror for eksempel på at det finnes aliens. Og jeg har jo bedt til Gud i vanskelige situasjoner, sånn som på Utøya for eksempel, så ba jeg jo til Gud. Og jeg har bedt til Gud flere ganger også, men... Jeg vet ikke. Jeg vil ikke si at jeg troende, men jeg tror på at det noe mellom himmel og jord. Det tror jeg. Og jeg tror det, ja. Ja. Jeg tror for eksempel på... Jeg tror også på et liv etter døden. Jeg tror ikke at man blir født på ny, for det jeg livredd for, så det nekter jeg å tro på. Men jeg tror på at ånden din, hvis man kan si det sånn, blir igjen på jorda. Jeg har fått et spørsmål om hva jeg tenkte om det Sofie Lise sa i YouTube-videoen sin. Der hun fikk spørsmål om hvilke serier hun ikke så på. Og da tok hun jo Paris Hotel og Ex on the Beach, for hun mente at folk ikke, liksom hun syntes det var at folk i hennes bransje jobbet hardt. For å liksom med jobb og alt mulig, og så kommer det bare Paris Hotel og Ex on the Beach folk og liksom blir kjendiser over natta. Og ja, folk lurer på hva jeg syns om den uttalelsen, og jeg syns det sykt frekt. nei, altså, for det første, det her jo det jeg mener med at det kanskje har vært litt vanskelig å komme inn i den bransjen her, fordi jeg føler at ikke bare Sofie har de tankene, men veldig mange. Men det jeg føler at hun kanskje mente i svaret sitt, at hun mener at det liksom at man, det unfair at man blir kjendis av å oppføre seg frekt og slemt mot andre, og det jeg så enig i. Og det var kanskje det jeg mer følte at hun mente, men sånn på generell basis, bort fra hva hun har sagt, så føler jeg at det har vært veldig mye sånne holdninger fra jeg kom inn i bransjen, og at folk liksom ser litt ned på det, for du har vært med på Paris Hotel. Og jeg kan jo forstå det til en viss grad, for man får jo et springbrett, men jeg tenker jo sånn at hvor mange har ikke vært med på Paris Hotel, hvor mange har ikke vært med på Ex on the Beach, og som faktisk får noe ut av det. Du må jo jobbe beinhardt, det sånn, ja, du får et springbrett, og så konkurrerer du med alle andre du har vært med i den sesongen, pluss alle andre influensere, og så må du bare jobbe beinhardt. Altså, jeg brukte kanskje 10-15-16 timer på den bloggen hver dag i et år, og kanskje 2 år, og jeg har offret så mye tid på den bloggen, og jeg har lagt seriøst sjela mi i den. Hva skulle du gjort i sommer hvis det ikke var koronatid? LA. Jeg venter bare på at vi skal få klarsignal, få lov til å reise. Jeg kommer til å sette meg på første flyet! Hvilken skostørrelse bruker du? Jeg bruker
37, 38, 39. Altså, no joke, det så varierende på skoene mine. Altså, noen sko må jeg ha i 37, andre sko må jeg ha i 39. Det helt merkelig. Ja, nå har jeg egentlig svart veldig lenge og veldig mye. Hei, Selina min. Skal du være med oss i hadet? Ja, kom. Det her min lille baby. Vet du hva? Så lenge jeg har Selina, så har jeg alt jeg trenger å glemme. Ikke sant? Så mange som spurte, hva gjør du når Selina dør? Jeg skal fortelle deg det. Altså, jeg kommer til å gå i kjelleren når Selina dør. Det liksom... Min største frykt å miste Selina, for hun, altså, jeg tror ikke dere kan forstå hvor mye hun betyr for meg. Jeg fikk hun i gave etter 22. juli, sovner hun mens jeg forteller min kjærlighetsstorie til deg. Jeg fikk hun i gave etter 22. juli og hatt hun nå i 9 år snart. Så den hun her betyr alt i verden for meg. Jeg kan ikke se for meg livet mitt uten Selina engang. Men jeg håper i hvert fall at dere likte denne videoen her. Jeg kommer til å lage masse YouTube fremover, så husk å subscribe på kanalen min. Det jeg lover at nå skal jeg bli flink og oppdatere. Jeg skal som sagt satse mer på YouTube enn blogg dette året, og det sykt for meg å si, for bloggen min lille baby. Men jeg må begynne å utvikle meg også. Nå har jeg liksom, føler jeg nådd toppen med bloggen, og ja, den får være som den er. Jeg kommer selvfølgelig til å fortsette med den nå, men nå skal jeg liksom satse mer på YouTube, for det her jeg føler jeg trenger å satse nå. Så... Vær så snill og lik den videoen her. Selina sovner sånn der, ja. Lik den videoen her og legg inn en kommentar. Jeg vil se hvem som ser videoene mine. Og så trykk på varseltegnet, for da du en av de første til å se YouTube-videoene mine, og det ganske gøy. Vi snakkes! Ha det! Du sier ha det, Selina.